Hei og velkommen til denne informasjonsvideoen som laget i slutten av uke 15, like før vi skal bikke over i den siste modulen vår, Flip Classroom. Jeg vil si at det superbra at det så mange som allerede har begynt å jobbe med eksamensoppgaven, og derfor har etterspurt denne videoen som jeg skal straks komme i gang med. Men først litt praktisk informasjon. Det er jo sånn at veldig mange har svart på peer review-oppgavene. Det er ikke alle som har fått to oppgaver å vurdere, og det skyldes litt at det ble for få oppgaver å rette. Så det er ikke alle som fikk det, så vi har vært inne fra faglærersnivå og faktisk vurdert en del av oppgavene deres. Eva hadde lest gjennom alle oppgavene og syntes det gjennomgående var veldig bra det dere har levert. Selvfølgelig er det noen som kunne jobbe mer, men det store bildet var at du var veldig fornøyd med hva dere har prestert på peer review oppgave nummer 1. Nå er det sånn at Nils Håkon, han jobber nå med å vurdere de som måtte inn og håndvurderes til slutt. Alt i alt så synes vi det er kjempebra den jobben dere har lagt ned, og vi håper at dere selv ser verdien i den jobben dere har gjort, at dere ikke bare liksom har tatt en lat lærers jobb, men at dere ser verdiene også kunne se og kunne gi tilbakemelding til andre underveis. Neste gang vi gjennomfører det, så vurderer vi at vi også skal komme inn og gi tilbakemeldinger på tilbakemeldingen, men det får bli neste gang vi kjører IKT PedMOOC. Så er det ganske mange av de som strøk til sammensatte tekstereksamen som har fått tilbakemelding, som har bedt om tilbakemelding og fått tilbakemelding på begrunnelse for karakter. Og mange har også meldt seg opp til ny eksamen, som har frist for innlevering 20. april. Og så til neste eksamen da, den som har leveringsfrist 20. mai, Flip Classroom-oppgaven. Jeg har fått en del spørsmål på Facebook om denne oppgaven, og dette synes jeg er litt vanskelig. Delvis fordi at jeg er veldig redd å si noe annet enn hva som står inne på pensumet på websidene våre inne i Canvas. Men også fordi at jeg i utgangspunktet synes at det er greit skrevet inne i oppgaven. Så la meg ta dere først gjennom før jeg begynner å svare på spørsmål. Inne i oppgaven inne i Canvas, så er det sånn at hvis man kan trykke på Flip Classroom her, men jeg går opp her på min moduler, og så blar jeg meg helt til bånd av moduler. Da kommer jeg helt nederst her, og der har jeg eksamen. Og når man sier det er utydelig, så synes jeg det er litt rart, for jeg synes at vi har prøvd hvert fall det beste evne. Vi kan alltid bli bedre, men dette beste evnet har vi prøvd å skrive så mye som mulig av hva som kreves av denne eksamensoppgaven. Og det er viktig at man leser godt gjennom her, og selvfølgelig så kommer de viktige tingene om de forskjellige krav og mål og sånne ting, men vurderingskriterier, akkurat som på forrige eksamen, så er det viktig å ta utgangspunkt i vurderingskriteriene. Det er de vi kommer til å vurdere dere etter når vi retter eksamen deres. Og ut fra forrige eksamen så er det et godt tips å legge et godt stykke arbeid i denne eksamensbesvarelsen. I hvert fall jeg synes det ble veldig synlig hvem som hadde lagt mye arbeid i oppgaven sin, og hvem som ikke hadde lagt mye arbeid i oppgaven sin. Og det samme har de to eksterne sensorene sagt, så vi føler at det blir veldig gjennomsiktig hvis du har tatt litt for snarvei til eksamensoppgaven. Så mitt tips er, legg mye jobb i det, den er verdt 7,5 studiepoeng, så virkelig behandle som det, og begynn tidlig, og derfor er det kjempefint at det kommer masse spørsmål tidlig her nå. Her ligger informasjonen fortløpende om eksamen, og les den godt. Men man har bedt om en fordypning, så da har jeg prøvd å lage en fordypning, og her kommer forsøket på denne fordypningen. Jeg har satt det sammen i den teksten som du ser på skjermen nå. For det første så er det viktig å ha lest pensum og forstått pensum før man starter på eksamensoppgaven. Mange av de spørsmålene som har kommet, i hvert fall noen av de, bærer litt preg av at man ikke har lest helt oppgaven og lest pensum.
Så tilegn deg pensum, det er jo først og fremst modul 6 som er pensum, men husk på i aller høyeste grad så er det også den kunnskapen du tilegnet deg på modul 1 på pedagogisk bruk av IKT. Det er også sånn at det er i forhold til modul nummer 4 blir det vel, med å titte i Word-dokumentet mitt, modul nummer 4, vurdering for læring, og modul nummer 5, digitale tester, som du skal konsentrere deg om i din besvarelse. Jeg skal gå utdype det litt mer etter hvert. Men vit da at du skal ha digitale tester, slik som beskrevet i modul nummer 4. Du skal ha vurdering for læring. Du skal ha formative tester, du skal ha, i hvert fall ville jeg hatt, egenvurdering som studentene, elever skal gjennomføre, som et godt tips. Så er det viktig å lese gjennom informasjon og eksamensoppgaven nøye. Det var den websiden jeg akkurat viste dere, der står det veldig tydelig. Og så skal jeg gå inn litt på hvordan oppgaven skal bygges, som jeg også synes står inn på websiden, men vi prøver en gang til. Oppgaven kan gripes an på flere måter, men noen punkter kan være greit å ha med seg i utgangspunktet. Du har fått i oppdrag å forberede et undervisningsopplegg som omfatter 3 timer på skolen. I tillegg må du forberede hjemmearbeidet eleven skal gjøre i tilknytning til dette. Så i total arbeidsmengde for eleven så utgjør dette her en 4 kanskje litt mer enn 4 timer som dere skal lage da et undervisningsopplegg på. Du velger selv tema. Det er viktig, som vi sier i oppgaven, ta utgangspunkt i et tema som du er god til, men det er også viktig at dette temaet egner seg for undervisningsmetoden Flipped Classroom. Det er langt fra alle temaer som egner seg for den. Og det er den vurderingen av tema du gjør, og hva du får fram i undervisningsopplegget, som er mye av det som vi skal vurdere din evne til å velge riktig. Vi oppfordrer deg til å ta utgangspunkt i digital relasjonstenkningsmodellen som dere ser på websiden vår, slik at du har med alle elementer i et godt undervisningsopplegg. Du må utarbeide læringsinnhold og vise hvordan det presenteres for eleven digitalt. Dette omfatter tekst, oppgaver og videoer som elevene skal gjøre hjemme som slags lekse, som å forberede seg før man kommer til skolen. Og merk dere, det står at dere skal lage dette selv. Dere skal altså ikke gå ut og finne noen andre sine videoer på YouTube. Du skal ikke, alt av innhold, tekst, video skal lages selv. Du kan godt bearbeide noe som kommer fra annet læringsinnhold, men læringsinnholdet som du presenterer skal være egenprodusert. Dokumentasjonen den leveres som en link til undervisningsressursen. Det vil si at vi fikk et spørsmål på PowerPoint, jeg tar inn fra Facebook akkurat nå, fikk et spørsmål om man kunne levere disse videoene som PowerPoint, som selvfølgelig ikke elevene skulle bruke, sies det. Og da sier jeg nei, da ville jeg absolutt ikke levert det på den måten, for hvis vi går til vurderingskriteriene igjen, og da går jeg inn her og så titter jeg på læringsdesign, hvordan læringsinnhold og oppgaven presenteres for elevene. Og det vil jo si at du må finne et verktøy som er all right i forhold til strukturering, i forhold til hvordan elevene lærer. Spørsmålet som jeg fikk på Facebook var om kan man bruke PowerPoint? Ja, man kan bruke PowerPoint. Personlig så tror jeg ikke jeg ville brukt PowerPoint. Men det er en vurdering vi lar være opp til dere. For det er det om dere finner et egnet presentasjonsverktøy som vi også vurderer dere på. Men det er kanskje ikke veldig stor hemmelighet at typ websidelignende løsning kan være ålreite løsninger for å vise dette til elevene. Det er brukervennlighet og brukeropplevelse som dere vurderes på. Jeg går tilbake til Word-dokumentet og sier også her at dere må ta utgangspunkt i
vurderingskriteriene. Og hvis vi går tilbake da til vurderingskriteriene igjen, så tror jeg skal gå gjennom dette. Innholdet, kompetansemål og vurderingskriterier som eleven skal jobbe etter. Og det skal stå tydelig for eleven, dette har dere nå lært i vurdering for læring, at det skal komme klart fram for eleven hvilke kompetansemål man ønsker å oppnå med dette undervisningsopplegget, og hvilke vurderingskriterier det skal vurderes etter. Evnen til å utnytte undervisningsmetoden Flip Classroom sin egenart fordeler, det var vi innom i stad, dette med at dere finner et tema som er egnet, og ikke et tema som er uegnet. Hvis du for eksempel har om månelandingen, og du ikke har opphavsrett til noen av bilder eller video fra månelandingen, så er det kanskje dumt å velge månelandingen som tema. Så er det veldig mye fokus på kvalitet på video i dette her. Og kvaliteten som du leverer videofilmene dine, det gjelder også refleksjonsvideo, men først og fremst de videoene du skal lage til elevene, kvaliteten på de, det vurderes. Evnen til å velge tema som egner seg for undervisning, den er allerede sagt, beskriver hvordan elevene organiseres når de jobber og kommer tilbake til skolen. Og der forventer vi jo at elevene skal jobbe med oppgaver som du har laget, og de skal presenteres i en eller annen digital form gjennom en eller annen digitalt verktøy. Mye av dette her dere lærte om i digitale tester. Og vi skal se hvordan dette presenteres for elevene, og vi skal se hvordan svarene avsløres for elevene etterpå. Læringsdesign har vi snakket om. Evnen til å lage vurderingsformer og digitale oppgaver som fremmer elevenes bevissthet rundt egenes læring, det har vi egentlig da allerede også snakket om. Og beskrive lærerrollen i undervisningsopplegget. Hva blir lærerens rolle i de forskjellige stadiene av dette her? Og dette er jo selvfølgelig ting som skal trekkes fram i eksamensvideoen, refleksjonsvideoen. Så tilbake til noen av de spørsmålene vi har fått på Facebook. Her spørs man om man kunne legge ut eksamensoppgavene tidligere. Eksamensoppgavene har ligget ute til siden januar, når kurset startet, så det kunne vi vel kanskje ikke lagt ut tidligere. Og så ble jeg bedt om å klargjøre litt om hvordan dette skal være. Forhåpentligvis har jeg gjort dette allerede i videoen, men jeg prøver litt til. Jeg ville tenkt som følgende, jeg ville lagd en 3-4 korte videoer der jeg bearbeidet et læringsinnhold som elevene skulle se før de kom til skolen. Jeg ville lagt opp et opplegg der de brukte kanskje en 30-40 minutter på å lese og se videoer før de kom til skolen. Før de kom til skolen ville jeg lagt opp til egenvurdering i en eller annen digital form for å gi tilbakemelding til lærer. Eventuelt en tilbakemeldingsløsning når de kommer til skolen for å gjøre oppgaver, slik at læreren har et verktøy, en mulighet for å differensiere. Og så ville jeg lagd digitale oppgaver i en eller annen form på hvordan, for å dekke, se om de har oppfattet disse videoene, dette læringsinnholdet som de har bearbeidet hjemme. Jeg ville beskrevet veldig godt i oppgaveteksten til elevene, og i refleksjonsvideoen, hvordan man ønsker at de skal jobbe med disse oppgavene. Skal de jobbe alene? Skal de jobbe sammen med andre? Ta utgangspunkt i den didaktiske relasjonsmodellen som du ser på bildet her, er et godt utgangspunkt. Da håper jeg du har fått litt informasjon om denne eksamen i Flip Classroom. Bruk oss, still spørsmål på Facebook, og så skal vi svare etter beste evne. Husk også på disse veiledningsøktene våre. Onsdag 27. april klokka 15 på Adobe Connect, og dagen etterpå, torsdag 28. fra klokka 19. Hvis du har kommet godt i gang med oppgavene da, så still spørsmål knyttet til oppgaven, og så skal jeg prøve å svare på dine konkrete spørsmål på din konkrete oppgave etter beste evne. Og så gjør vi selvfølgelig opptak som vil ligge fritt tilgjengelig for de andre etterpå.
Lykke til med oppgaven som skal leveres i mappe i Canvas senest den 20. mai.